Utviklingen av den nasjonale idé i et land behøver på ingen måte å gå, være direkte enlinjet. Vi har vel kanskje en forestilling om at det å være norsk, det har sammenheng med ikke å være svensk og ikke å være dansk. Men veien gikk ikke enlinjet fra det norske selskapet i København på 1790-tallet og frem til 17. mai-feiringen i 2014. Den gikk via andre ideer om hva en nasjon er, nemlig at vi var et slags felles vikingfolk i nord, som egentlig burde bo i den samme staten. Og det står ganske fjern fra moderne nordmenn. Det er faktisk slik at både Ja, vi elsker og den svenske nasjonalsangen Du gamla, du fria opprinnelig er diktet for å være fremtidige nasjonalsanger for en skandinavisk fellesstat.